Perfekt, du har fella en liten runde. Yes. Nydelig vær, også ærlig. Så dritkjøring i tillegg, er det mulig? Skal opp i fiskesnøret hver jævla gang. Hva er det fjorden å kjøre på? Opp igjen fellefisk. Går rett inn i minkfella. Nå deler du bare fisken i to for å ha i fella. Nå setter du bare fisken på. Trer den gjennom huet. Så når minken drar i den her, så går lemmen ned. Fanget. Verre er det ikke. Enkelt og greit. Nå setter vi den bare her. Da er det bare å vente. Da har jeg fått en melding at det er mink i fella. Så da får vi bare komme oss og gå det etter hvert. Det er ikke lenge før vi er til fella. Nå skal vi ta minken som har kommet seg inn i bygget her. Stinker som bare drit inn i soverommet av dem, så nå er det på tide på kvitten. Fy faen, nå senker båten. Åh, Gud! Da er det bare for å smelte det! Det var et headshot, så... Mer humant blir det ikke. Klar for minkejakt. Jeg har fått mening igjen. Mink i fella, så får vi ta båten ut. En flott dag. Fytte grisen. Ganske effektivt. Pang, rett i huet, så død.